vil jeg ønske dere alle sammen hjertelig velkommen til Bekkdrev Norge og Norsk Grammatikerforbund sin første nasjonale Bekkdrev-konferanse. Og det på selveste den internasjonale revmatikerdagen. Hva passer vel bedre enn det? Vi er fornøyd med valget. Vi slår jo selvfølgelig skikkelig på stortrommet når vi skal satse på noe. Så vi har i dag valgt å ta med hele landet, ja, egentlig hele verden på vår konferanse. Og dermed så ble det web-tv og direkte overføring av denne konferansen på internett. Det synes vi var veldig spennende. Og vi vil jo ønske spesielt velkommen til alle de seerne som følger konferansen på nettet i dag. Og jeg har forsikret meg om det er noen som sitter der hjemme og ser på dere. Så det funker, og det er bra. Og alle er selvfølgelig inviterte til å sende inn spørsmål på Facebook eller via SMS til foredragsholderne, slik at de kan være med det de lurer på. Teknikk, det kan selvfølgelig gi oss noen utfordringer, men vi krysser fingrene og håper at alt skal gå smertefritt her i dag. Som en god start på konferansen vår, så håper vi selvfølgelig at forbundslederen skulle være med oss. Og det er han, på en måte. Han er ute og reiser, men sant, vi tryller jo i denne verden som er nå, så en liten hilsen fra forbundslederen der hjemme, på film, merker. Så da skal jeg bare switche litt over her, og så får vi forbundslederen vår Svein Dovøy med en liten hilsen på revmatikerdagen og til oss på denne konferansen. Ja, kjære venner, jeg vil gratulere så mye med denne flotte konferansen og det flotte programmet som dere har lagd. Jeg har dessverre ikke anledning til å være med dere på selve konferansen, så derfor benytter jeg anledningen på denne måten og ønsker dere alt godt med hele arrangementet. Veldig flott. Ja, kjære. Trenger ikke mer enn en gang. Der. Det er så greit med teknikk, han er avgrenset tid. For de som ikke kjenner meg, så heter jeg Liv Margot Sviland, og er leder av Bekkdrev Norge, som er landsledelsen for Bekkdrev i Norsk Grammatikerforbund. Vi er flere som sitter i styret, og de aller fleste er med oss her i dag. Det er selvfølgelig alltid noen som blir sykere enn andre, som ikke kan være her. Men sånn er det. Vi har jobbet hele styret i lag med å få til denne konferansen. Siden vi kjører på nett, så er det litt viktig å holde timeplanen, så vi prøver å være teite på tida. Spørsmål, hvis det er rom når foredragsholderne har holdt sitt foredrag, så blir det rom for å stille spørsmål. Hvis ikke, så er det tid på slutten av konferansen. Vi hadde sett av at vi skulle ha en politiker fra helse- og omsorgsdepartementet med oss her i dag, men det lot seg ikke gjøre, så de prioriterte ikke å være med oss her i dag. Så dermed er det litt rom for en god debatt og masse spørsmål på slutten. Så vil det bli en beinstrekk og pause underveis. Opptakten til denne konferansen her i dag, det er en undersøkelse som vi i Bekkdrev Norge gjorde i vår, og gjennomførte den på nettet. Vi presenterte undersøkelsen vår for første gang den 4. mai i forbindelse med verdens Bekkdrev-dag. Undersøkelsen vår, synes vi, ga noen oppsiktsvekkende resultat, og dessen ønsket vi å dele med flere, og det er en av hovedårsakene til at vi fikk til denne konferansen her i dag. Og vi har invitert med oss flere gode foredragsholdere til å belyse saken fra ulike sider og for å få siste nytt om Bekkdrev. Vi har kalt undersøkelsen vår for TIDABS-undersøkelsen, tidligere diagnostisering av Bekkdrevs sykdom. Bakgrunnen for undersøkelsen det er at det er en gjengs oppfatning om at Bekkdrevs sykdom er en typisk mannssykdom. Men er det virkelig sånn? For meg så ser jeg her i salen igjen at det er veldig mange damer, og det går igjen at det er
jeg i alle fall møter veldig mange damer med bekkdrev, og den der myten om er det bare menn som skal ha denne sykdommen, den ville vi forske litt på. Og vi lurte veldig på, er det sånn at kvinner er underdiagnostisert når det gjelder bekkdrev sykdom? Og er det jo sånn at kvinner må gå lenger i uvisse, vente de lenger på å få diagnosen enn menn? Vi har sett litt forskningsresultat på dette tidligere, men vi undret litt og lagde vår enkle undersøkelse på dette. Som sagt, så var undersøkelsen vår gjennomført våren 2012. Målgruppen vår, det var personer som hadde oppsøkt lege, fastlege, for smerte i nakke, rygg eller hofte. Og formålet vårt, det var å kartlegge om smerte- og diagnostiseringshistorikken blant kvinner og menn, hvordan den var. Vi lagde et spørreskjema og fikk god hjelp av Ipsos MMI, som sette opp spørreskjema korrekt og utformet det til oss. Og vi publiserte dette spørreskjema på nettet. Vi la det ut på nettsiden www.bekkdrev.no og på revmatiker.no. Og vi gikk aktivt ut blant, på Facebook og blant medlemmer gjennom de ulike magasinene vi har, og inviterte alle til å delta på denne spørreundersøkelsen. Vi fikk 612 svar, 488 av disse var dame, og 124 menn. Og vi undrer oss litt hvor disse mennene ble av, i og med at dette er jo en typisk mannssykdom, men vi henvendte dere, kanskje litt sånn i starten på med at kvinner er underdiagnostisert, og at det dermed så ble det mennene raskt videre uten å lese. Så etter en liten intensiv kamp så fikk vi flere mennene med til å svare på undersøkelsen vår. Vi hadde ikke klart å gjennomføre undersøkelsen uten at vi hadde fått litt økonomisk støtte, og den hjelpte Abbott oss med. Hovedfunnene da, i vår undersøkelse, den viser at det er færre kvinner enn menn som får diagnoser for sine rygg, nakke eller hoftesmerter. Og den tiden som undersøkelsen viser av, at den tiden det tager ifra symptomen oppstår til diagnosen er gitt, den er lengre for kvinner enn for menn. Sånn er det bare. Og gjennomsnittstiden er for dame er da cirka 11 år. Mens for menn så er det cirka 9 år. Men det varierte litt etter hva aldersgruppa det var på de som svarte, og hvor tid de hadde blitt diagnostisert. Og den største forskjellen fant vi i aldersgruppa av de som var 41-50 år, der damene ventet i snitt 11 år, mens mennene hadde bare ventet i 6 år på å få diagnoser. Klart i vår undersøkelse så er det ikke alle ting som blir tatt med i forhold til hvor lenge ventet du på å gå til fastlegen og hvor lenge gikk det før du kom til reumatolog. Man hadde ikke alle typer spørsmål med. Men allikevel så får man en indikasjon på at kvinnene venter lenger enn menn for å få diagnosen. Og at sykdommen dermed utarter seg annerledes på damene enn på menn. Kvinnene rapporterer om sterkere smerte enn menn. Og det som overrasket oss litt, det var at antall kvinner som oppgir diagnosen Bekkdrev-sykdom, den var større enn tidligere antatt. Altså at det var flere damer som oppgav at de hadde Bekkdrev, enn sånn sett vi er jo forventet. Og av de som svarte i forhold til hva slags diagnoser de hadde fått for sine smerter. Det som kanskje bekreftet vår mistanke var at andelen uten diagnose er større blant kvinner enn blant menn. Undersøkelsen vår er, det er jo ikke en medisin, det er ikke noen medisinfolk, og det er ikke noen medisinsk faglig bakgrunn på dette her. Det er en enkel undersøkelse som landsledes gjennomført, men vi har fått belyst de ting som vi opptok av. Og hva er det vi vil? Jo, vi vil selvfølgelig at de som har disse plagene, har plage i rygg, nakke og hofte, at den skal få en tidligere diagnose og behandling for sine problemer. Vi ønsker ikke at alle nødvendigvis skal få det samme tilbud, vi ønsker at hver enkelt skal få det tilbud som en har behov for, den behandlingen som en trenger. Vi ønsker å få redusert smerte og utsette tilstivninger.
Og vi ønsker selvfølgelig å stå lengre i jobb. Det er det som er vi ønsker å bidra aktivt i arbeidslivet lengst mulig. Og vi håper at med tidligere diagnose og behandling, at vi kan nå det målet. Og på den måten også bedre livskvaliteten vår. Og selv om mange av oss har kommet langt i sykdomsforløpet nå, så jobber vi selvfølgelig både for at vi skal få en bedre livskvalitet, og for at det nye som blir rammet av Bechdrev-sykdom, skal få en bedre livskvalitet og få hjelp tidligere enn mange av oss andre. Vi ønsker ikke at i fremtiden at kvinner skal gå og vente i over 11 år for å få en diagnose for sine problemer. Vi ønsker raskere tilgang til reumatologer. Vi håper det kommer flere reumatologer sånn at det blir mulig. Det beste er jo selvfølgelig å få en tidlig diagnoseklinikk, eller en akutt poliklinikk, sånn at når vi kommer til fastlegen og sier hva problemet er, at han kan henvise oss en plass, det må komme inn tidlig, og ikke må vente i over et år for å komme til. Og vi ønsker en skikkelig skolering av fastleger, sånn at de vet at når det kommer inn en pasient som har de problemer, at det skal ringe noen bjeller hos fastlegen, og at han henviser det spesialist med en gang, sånn at den får hjelpen en trenger. Og så er det ikke bare sånn at den trenger hjelp når vi kommer til legen, og vi får en diagnose, og så kan vi gå ut med en pappelapp i hånden, og så, hva skjer da? Vi ønsker selvfølgelig at det skal være en plan for vår forløp når vi har fått en diagnose. Vi ønsker et behandlingsforløp, og vi ønsker at det blir luket vekk, uhensiktsmessige praksiser og regler, slik at vi får en best mulig behandling i den perioden når vi ifra vi har fått diagnoser til vi på en måte er ferdige. Yes. Det er vår drøm. Har ikke det bra ut? Yes? En liten applaus? Nei?